Henrik spiller Minecraft. Hallo folkens, Henrik her, og velkommen til episode 20 eller annet av Henrik spiller Minecraft. Hallo en piggy. Sånn, ok, flott. Ja. Vi er jo fortsatt på utkikk etter Ender Pearls, og jeg har jo selvfølgelig gått meg vill. Eller, jeg tror jeg visste hvor jeg var i forrige episode, men det er jo over da siden jeg har spilt inn den, så nå vet jeg ikke hvor jeg er lenger. Og det er jo litt dumt. Oi, shit. Jeg bør kanskje spise, og det rendrer ikke. Eller, det rendrer, men det buff... Nei, det buffer ikke. Ja. Den laster ikke chunks. Ja, sånn. Ok, men nå er jo dag, så... Nå er det ikke alt for mye å gjøre. Så bare kan komme meg opp her. Det vi skulle ha gjort var at vi skulle funnet en ørken. Jeg synes det er ofte lettere å finne endermen i ørken. Men se, kom an, sånn. Hvor mange forsøk brukte jeg på å hoppe opp der? Sånn 3, 4? Ærlighet. Sånn, ok. Ja, flott. Ok. Sånn. Kjempebra. Ok. Sånn. Flott. Der. Wow. Eller ting rendrer jo ikke før det kommer sånn rett foran meg. Det liker jeg ikke. Jeg har gått meg vill. Jeg vet ikke hvor jeg går lenger. Så nå kommer jeg sikkert aldri til å finne igjen... Oh shit, det må jeg nesten finne igjen huset mitt. Og hvis jeg ikke finner det igjen, så har jeg jo mistet alt jeg har samlet. Shit, hvor er huset mitt da? Altså, sånn, jeg tror Z skulle være sånn minus 200 eller noe. Mulig at dette er helt feil her. Nei, vet du hva? Dette funker ikke, kom an. Render. Sånn, ok. Vet du hva? Det vi gjør er at vi gjør sånn. Sånn, ok, sånn at jeg kan se litt oppover. Og jeg ser ingenting jeg kjenner igjen. Vi går denne veien, jeg tror det var denne veien jeg kom fra. Så vi fortsetter å gå litt denne veien. Og så ser vi hvor vi ender opp. Rett og slett. Skal vi se, jeg håper ikke hele denne episoden skal gå til å bare vandre. Vandre rundt omkring. På leiting etter huset mitt. Skal vi se... Hallo, en gris. Det er veldig mange griser. Det er så absolutt. Det tror jeg har sagt før i serien. Oi, men det har vært et annet sted. Men det er veldig mange griser her, oi. Skal vi se... Ja, jeg fant jo sånn ørkentempel tidligere. Og her har vi jo en ørken, så... Pluss at nå slår jo to fluer i en smekk. Eller nei. Nei. Jo, på en måte. Den ene fluen er jo at nå har jeg funnet tilbake til det stedet jeg var tidligere. Og flue nummer to, det er jo sugarcanes, da er det 3 fluer i en smekk. Men flue nummer tre, det er jo at det er lettere å finne endermen her. Skal vi se, ja. Men hvor går? Det var herfra jeg kom, sant? Altså, originalt. Det er her borte i huset mitt, det tror jeg. Et eller annet sted inni ørken her. Jeg tror jeg kom fra denne veien, at jeg kom bortover sånn, liksom. Så jeg tror dette er riktig vei. Det er... Oi, shit. Det tror jeg faktisk at det er. Så, der. Ok. Hvor er dette? Er dette et kjent sted? Nei, det vil jeg ikke si at det er så kjent. Skal vi se... Oi, shit. Ja. Men vi finner nok... Ja, jeg kjenner igjen dette stedet. Det gjør jeg. Vi har funnet igjen huset vårt. Null problem, liksom. Jeg hadde full peiling på hvor jeg var egentlig. Jeg bare tullet med dere. Jeg hadde selvfølgelig kontroll.
Skal ikke tvile på meg. Nei, ok, jeg ante egentlig ikke om jeg gikk i riktig retning eller ikke. Men ja. Skal vi se. La oss gå ned. Ok. Tingene endrer ikke så veldig bra her. Vi har én IFN-er. Vi kommer ikke langt med det, for å si det sånn. Event. La oss stake a day. Så vi bare putter inn det andre her. Sånn, flott. Ok, men er det noen måte jeg kan liksom effektivt få tak i ice, nei, ikke ice offender, enderpearls? Er det noen måte jeg kan gjøre det på? For jeg er jo så få endermen rundt omkring her. Selvfølgelig kan jeg jo prøve å gå til denne ørken på nattestid. Nå er det jo dag. Så det er jo ikke så veldig gøy. Jeg har ikke lyst til å bruke en masse tid på å vente på at det skal bli natt. Nei, ok, det er ikke så lenge til natt, egentlig. La oss bare finne noe å slå ihjel litt tid på. Sånn, ok, og så lager vi oss et sverd. Sånn, vi har et fra før. Vi lager et nytt. Skal vi se, sånn. Perfekt. Der. Forresten, noe dere ikke trenger å vite, men som kanskje dere synes det er kjekt å vite likevel, det er at nå er endelig ferien min over. Den 8 uker lange ferien min. Skal si, tiden flyr. Føles ikke så lenge siden at ferien min begynte. Men ja, nå er den over. Og nå går ikke jeg på skole lenger. Nå er jeg i jobb som IKT-ansatt / IKT-medarbeider. Jeg vet ikke hva den offisielle titelen er, egentlig. Det er noe jeg alltid har lurt på. Hva kan jeg kalle meg selv, egentlig? Men ja, jeg jobber med IKT i hvert fall. Det som er poenget mitt. Men ja, vi bare går til ørken. Nå skal det bli saker og ting her. Virkelig. Skal vi se. Du. Det er ikke så for mye å prate om nå, egentlig. Jeg kan jo ta og synge en sang eller noe, hvis dere har lyst til det. Men jeg antar at dere ikke har lyst til det, så jeg tror vi sparer det til en annen gang. Men hvis dere vil at jeg skal synge når jeg spiller Minecraft, så er det bare å skrive i kommentarene. Så skal jeg gjøre det hvis dere vil det, altså. For jeg synes det bare er kjekt å synge. Men ja, så comment på det. Så skal dere se at det kanskje blir oi. Se der, ok. Ja. Det er ingen mobs her ennå. Det der var et skuffende tempel, det der forrige gang. Jeg håpet sånn at det skulle være noe greier i bunnen her, men nei da. Det var bare et nytt lag med skuff. Så det er som en kommode, dette her. Skuff på skuff på skuff, hvis dere tar den. Oi, shit. Ja. Kom det, Enderman. Kom det. Ikke redd for dere, liksom. Jeg har lyst til å finne dere, så ikke gjem dere. Kom frem hvor enn du er. Eller dere er. Dere er det creepers. Jeg liker ikke creepers. Oh shit. Creeper. Enderman borte i horisonten. Skummel.
enda med en lyd borti der et sted. Wow! De har det gøy. Skal vi se... Ja. Enderman. Enderman. I have come to get you. Å nei, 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 nei. Helle, de løper fort da. Helle, de løper fort. De er bare... Oh shit! Hva er dette for noe? Det er så... Det er zombie-apokalypse! Hæ? Apokalypse time! Da er det bare å gå i butikken og ta alt du vil, for dette er apokalypse time. Nei, ja, ok, enderpearl. Nice. Nice and neat. Quite a treat. ble det et rim? Dårlig rim. Jeg er dårlig med kommenteringen i dag, folkens. Jeg beklager. Jeg klarer ikke å finne på noe bra å si. Bare sier sånne dumme ting. Som nice and neat, treat, ja. Jeg husker ikke hva jeg sa. Ja, kanskje ikke gå den veien. Oi, sånn. Det var da veldig mange her. Kan han se meg helt herfra? Tydeligvis. Heller ikke hvor mange zombier det er. Er det blitt sånn at de kan se meg fra lengre avstand? Så, hvor lang tid det tok før han så meg? Mens de går fortsatt etter meg. Skal vi se... Må det nå være noe kjekt der? Jeg aksepterer ikke dette! Oh shit! Creeper! Stand back! Or I'll... explode you or something. Ja. Kom an! Der ja! Sprengte du. Jeg advarte deg, eller advarte den andre, men same shit, different creeper. Se. Oh shit. Skal vi se. Sånn, ok. Det er på tide å få vekk disse zombiene. Her er det en zombie for mye. For min smak. Så... Ja. Ja, men nå var det greit her. Kanskje vi bare finner en enderman nå, så kan vi kåle det night. Sånn, vi er bare halvveis gjennom natten. Stand back. Stand back! Oi, shit! Au. Oh, shit. Nei, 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 nei. Sånn, flott. Ok. Vet du hva? Jeg er lei å bare ha deg til å gå etter meg, sånn. Stand back! Stand back! Der, flott. Åh, ja. Selvfølgelig kommer det en zombie. Sånn. Ok, kanskje det kommer noe Minecraft-musikk nå, der det passet ypperlig. Skal vi se... Skal vi se... Hva er det med rendringen i dag? Åh, jeg skal få den ene til å ta ut den andre. Nei, ja, flott. Ja, vi er dritt i å hente det der. Skal vi se... Det er vel egentlig ingenting mer gøy å gjøre her, er det vel? Nei, vet du hva? Vi returnerer. Og du skal ikke være med. Slutt å forlate meg. Slutt å plage meg. Går zombiene etter meg for alltid nå, eller? Det virker nesten litt sånn. Skal vi se. Der, ok. Svøm, svøm. Gris, skal du svømme? Nei, du liker ikke å svømme, du gjør det vel. Du er ikke noe svømmegris. Men hvordan kom du opp der, egentlig? Er det spiderpig? Eller at du klatret opp, på grunn av at du kan, du er som en spider, spiders kan jo klatre opp i trær. Det er sikkert spiderpig.
Du, hvis jeg hadde hatt en sal, og så hadde jeg satt sal på Spider-Pig, og så hadde jeg ridd Spider-Pig, så hadde jeg ridd Spider-Pig. Oi, jeg skruet opp poenget mitt med å si det på forhånd før konklusjonen, men som var helt make. Hvis jeg hadde gjort det, så hadde jeg gjort det. Det var basically det. Så hvorfor? Au. Nei. Sånn. Vekk med seg. Skal vi se. Det er her jeg bor, sant? Det er der jeg bor, liksom. Sånn, ok. Nei, dette var dårlige saker. En enda på en natt. Det er... Oi. Det kunne vært bedre. Oi, shit. Sånn. Jeg er ikke så alt for fornøyd med fangsten. Nå har jeg i hvert fall to, da. Så vi har doblet summen. Oi. Doblet det. Helt utrolig. Ja, men jeg tror vi kan bare avslutte her, egentlig. Dette her ble ikke en alt for god episode. Kanskje en smule kjedelig for dere å se på. Og det beklager jeg inderlig for. Jeg skal prøve å gjøre det mer spennende neste gang. Men stay tuned og alt det der, folkens. Så prates vi neste gang, som sagt. Ha det bra. Ha det bra. Det kommer flere videoer. Like, comment, subscribe. Funky face. Stay tuned.